Og så får du kjøkken hele veien der og ned sånn. Med vinskap. Her ser du røret opp til kjøkkenet. Dette kommer til å bli så fett. Nei, nå skal vi opp I Fritzners gate. Der har vi vært før. Da så det ikke sånn ut å gjøre nå, det helt sikkert. Og nå det alltid fra ferdig, tror jeg. Men vi skal ta en liten kikk da, vet du, og se hvordan prosessen går. Har du adresse Bygdø allé, så det ganske vanskelig stort sett å få solgt leilighet. I hvert fall til noen sånne kjempepriser. Men hvis du ligger så langt inn en av disse sidegatene, det et helt annet ballgame. Her sånn for eksempel. Inngang der helt fantastisk. Inngang her. Not so fantastic. Not so really fantastic. Hello, my name is Thor Heyerdahl. Just arrived in a big boat. Her sånn leiligheten som vi skal se på. Den vinduene ut her. Det Bygdø allé. Og så skal vi ikke lenger enn bare inn den gata her. Det Fritzners gate, og betalingsvilligheten en helt annen. Ja, konge. Takk skal du ha. Soverom 2 her. Her var jo en liten sofagruppe sist. Og dette her, det blir sykt tett. Her blir TV-stue I dag. Det blir sinnssykt fint. Og så har vi hele utenfor her, som da blir svær spisestue her. Og så får du kjøkken hele veien der og ned sånn. Med vinskap. Her ser du røret opp til kjøkkenet. Dette kommer til å bli så fett. Dette var jo utleiedelen, som du sikkert husker. Så du ser at veldig mye av det på plass nå. All el trekt, det mart, det sparkler. De går jo med 70 liter sparker rundt I gangen her, ser jeg. Så det ikke veldig lenge til dette ferdig. Og så skal vi begynne å montere sikkert over helgen nå. Vi har bygd om hele leiligheten. Ny planløsning, alle flater tatt. Det nye våtrom, kjøkken, alt elektrisk, rør. I bunn og grunn en nesten total renovering, kan man si. Nå vi jo I leilighetens kanskje midtpunkt, det sosiale, deilige rommet, spisestue. Her det jo veldig rotet nå. Det jo, nå det litt kaos, siste dagen før foto I kveld. Og da blir det litt armer og bein. Det står litt møbler og ting igjen fra håndverker og sånt. Så, men sånn det siste timene. Vi skal komme til mål. Jeg tror du lander på det du ønsker? Det får vi jo selvfølgelig bare håpe. Det jo alltid det vi driver med spekulasjon. Men så lenge på måte, vi klarer å leve noenlunde opp til budsjett, så det kjempehyggelig. Når skal leiligheten ut? Nå går det slag I slag. Nå det jo litt opptatt av grunnen å få det her ferdigsnekret med prospekter og det som skal til på det. Så forhåpentligvis I løpet av denne uka her. Kult. Mm. Litt spennende. Ja, vi gleder oss. Ja. Hei, Fredrik. Nå det ferdig. Kom inn da. Leiligheten har blitt superlekker. Vært veldig, veldig flinke på alt fra løsninger til materialvalg og ikke minst planløsning. Sjekk det her. Her har de valgt å beholde det originale oppsettet med en kjempe spisestue her I tilknytning til et fantastisk samtalskjøkken. Alle hvitevarer fra Miele, med unntak av vinskapet. Stein benkeplate, skikkelig massiv og fin innredning. Og ja, hva skal man si, hvis du ikke kan lage mat her, så kan du sannsynligvis ikke lage mat helt tatt. I enden av spisestua så har vi en deilig privat TV-stue når far skal se på Formel 1. Leiligheten 3 deilige soverom, skikkelig massive tredører, fiskebeinsparkett. Kom og sjekk det badet her. Vi har doble dusjer, vi har doble vasker, badekar. Se den deilige detaljen her. Veggeng toalett, mulighet for vaskesøyle bak deg. Det blir dødsfett. Master bedroom, med klær til mor, da vet du. Og utgang til en deilig balkong med kveldsol. Det skikkelig gøy å selge ting som vanvittig kvalitet. Kanonbra håndverkere, superryddig, papirer på absolutt alt. Det godkjenninger fra kommuner og alt som skal på plass. Skal vi flytte den, eller? Gjort det? Ja, vi gjør det. Vi kjøper den selv. AAA, credits are right. Hang up the phone and let your heart
Alt skal gås over, for det en hel dag igjen. Du vil se at det gule teipbiter og sånt, så det ikke 100%, det blir ikke før i morgen. Det rør i rørsystemet, det vanntavla bare, med hovedstoppekran og sånt. Ja. Det som skjer nå at vi har en lukket privatvisning fra Seattle med FaceTime, sett opp venninna si da, som driver og skyter en liten sånn preview-video over Atlanta. Ja, det knallfint. Det så fint. Det knallfint. Det det. Kjempefint, takk. Ha det. Ja, da har gjestene våre gått. Da går han og får seg meglekostymen og litt mer behagelige klær. Det litt oppløst å fly rundt og ta bilder i skjort og slips, holdt jeg på å si. Av en merkelig grunn så får jeg meg en videofotograf i linsa her, Fredrik Aas. Ja. Men det... Jeg må bli ferdig. Kan ikke vi kalle det en dag, da? Og så ser vi om et par dager når dette her ferdig. Om vi får hun fra Seattle til å kjøpe den.